10, 9, 8, 6, 5, 3, 2, 1, 0. Wow! Hallo! Hvem som kommer? Jeg Neptun. Miss Neptun. Miss Neptun fra Trøndelag? Ja. Det var overraskende her på ekvator. Nei, han Neptun, han kunne ikke komme nå, nei. Han var med og skulle ha noe å spise, så jeg måtte gå inn for han. Ja, men det synes vi var bra erstatning, ja. Ja, Ja, du synes det? ja, synes det. Ja. Ja, det var veldig trivelig. Ja. Ja, synes det var. Det selv også, det er ikke så ofte jeg får sjansen. Nei, det skjønner jeg. Men nå fikk du sjansen. Ja, jeg gjorde det, ja. Ja, det... Det var ikke at det var en annen trønder her, da. Ja. Ja, Det var veldig trivelig, ja. Ja, det synes jeg også, ja. Det Ja, var veldig... jeg kom jo for å gratulere dere da, til å komme over ekvator. Ja, det var veldig koselig. Det er mange som har vært det før dere, ja, men det er noe artig å... Men noe nye? Ja, det er det. Ja. Ja, det var hyggelig. Ja, så jeg synes at dere fortjener et diplom, da. Ja, det var hyggelig. Så dere skal huske at dere har krysset ekvator. Det tror jeg vi husker nå, i hvert fall, ja. Ja. Ja, det er helt sikkert. Jeg tror jeg må overrekke det til kapteinen, ja. Ja. Kaptein Stein Julsrud. Ja. Ja, det... Det var ikke at det var en annen trønder her, da. Ja.